mens laga stiller ryggen til kamera, så har vi følgende spillere som starter for Toten. Spiller nummer 12, keeper Andreas Bø Nilsen. Nummer 3, Jakob VM. Nummer 4, Markus Iversen Hilsen. Nummer 5, Daniel Robert Lisowski. Kone her på venstre til Førde, kan skjære inn i feltet, er forbi, og gjør dribler seg gjennom her, og dette, og får vel et straffespark der, ser det ut til. Og det er lite protester sporet fra Toten, ja, ja, men det er uansett straffe til Førde. Kone ser ut som han har veldig lyst å ta den straffa selv. Kan bli en god start for Førde og verst tenkelig start for Totene her. Og der står det 1-0 til Førde. Et flott straffespark av Kone der som setter den til høyre. Keeper går andre veien. Då blir det, står det 1-0 till Førde, och det var en god start för hemlaget. Lite värre era för bortlaget från Toten. En 0 till Førde där, ja. Men det ska inte stoppa att den är väldigt ströken. Nei, Brattrett i gang igjen offensivt, har med seg Kone, han skyter ballen inn, oi, oi, oi! Der er det selvmål! Brattrett bare skyter den ballen nærmest i mål, og i mål ikke, han skyter den inn som et innlegg, og der er det en uheldig Toten-forsvarer som er sist på ballen, og det står 2-0 til Førde etter 12 minutter. Ser vi her, Brattreit. Skyter, legger knallhardt inn der, og det er vel rett og slett Daniel Lisowski der som er uheldig og setter den ballen i egen nett. Men Savland møter Årøen og Bell. Nei, spiller fint her, Savland og Årøen. Kone, aktiven på venstrekanten her. Inn i feltet her nå med Brattreit, som prøver å komme til innlegg. Det klarer han. Oi, oi, oi! Snakk om skåring der! Ai, ai, ai! Ja, det er Jakob Bergseth. Det var et C-moment fra Jakob Bergseth der. Ai, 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 for en skåring. Og det står 3-0 til Førde. Et rett og slett kunstverk av en skåring, så vi kan faktisk tillate oss å ramme inn og henge på veggen i kvelden før vi går og legger oss. Det er altså et nydelig praktskåring her, innlegg, og ja, det er en brassespark med hæl. Det er rett og slett Zlatan takte her ifra Jakob Bergseth på Førde stadion. Svelnet her, så langt opp, og Komesi som er alene med Østviker og keeper ut av posisjonen, så Komesi, og keeper, dette må jo bli 3-1, og det blir det, det er rett og slett en nydelig skåring. Og svagt av Førde der, som roter det til for seg selv. Det er altså 3-1. Det er Kodjo Somesi som skårer for Toten her. Skal vi se målet en gang til. Han kommer jo alene med keeper her, som sklir akkurat i den han skal ut. Og da blir det enkel jobb for Komesi, og det står 3-1 til Førde. Eget mål. Godt innslått der, men Hansen ute og bokser med begge hendene. Men det er ikke over. Ja. Ballen triller litt Toten sin vei. Det kommer i avslutning! Og det står 3-2 til Førde der. Er redusering igjen fra Toten. Ei, ei, ei. 3-2 til Toten, og det er vel... Ja, da ble det ny redusering fra Toten. Ja, nydelig skudd var det også. Av Daniel Lisowski der som setter den. Eller var det Daniel Kraska?
Det var Daniel Kraska som satte den i mål for Toten. Rett og slett et nydelig langskudd der. Her ser vi han, det kjemper seg inn i feltet her. Og til slutt så lander han hos Daniel Kraska, så setter den Hol, som beiner den opp. Og her har vi Komesi igjennom igjen! Hva er det som skjer her da? Han er alene, det må jo bare bli 3-3. Og det blir det! Har du sett på maken da for en snuoperasjon vi er vitne til? Det er 3-3 på Førde stadion. Og jeg som første gang sa at det her var avgjort. Og plutselig står det 3-3, og Hansen, han lurer på hva som skjer, for her har Komesi nok en gang lurt han, og det står 3-3, og det er ute og diskuterer han også. Hansen og Førde-spillerne, hva i all verden er det som har slått ned i deg? Er det Toten som nå er i ferd med å snu dette her? Og de tar rett og slett en liten samling her, hele laget, for å se, snakke i lag og se om de kan snu dette her, for nå er det rett Toten som har momentum i kampen, og det er så 3-3 spilt første omgang. Se her, kommer Komesi igjennom, sletter den bare enkelt i det tomme buret. Komesi altså, skaper trøbbel for Somesi, mener jeg, beklager. Gang på gang nå får Førdeforsvaret, har vår effektiv, men viser prop og god teknikk og god fart. Langball som keeper her, og blir litt misforstått her. Bergseth har åpen mål! Oi, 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 for en skåring! Har du sett på maken nå, Bergseth? Han kan jo trylle i dag, Høyanger gutten! Han må reise rundt på sirkus og underholde, for dette var nok en gang en vakker skåring av Jakob Bergseth. Akkurat i det, Toten har momentum og energi og trøkk og vinner dueller, så er det rett og slett Jakob Bergseth som nå bare setter den, ja, vi sier kløen etter der, av keeper Andreas Nilsen, som bokser den unødvendig ut. Jeg har i grunn kontroll på den. Og det står nå 4-3 til Førde. Der er Vindheim. Den bare lar Inderbø gå. Kone igjennom! Blir taklet. Det er nok langt tå ifra. Og der skal det vel stå! 5-3 til Førde, og det er Elias Vindheim som gjør det! Og setter all tvil til sies. Elias Vindheim innbytter. Der er poenget i boks for Førde, og Toten skal heimat med i knestående med 0 poeng. Og nå innser Toten-spillere at dette var det. Det blir 0 poeng til Toten, 3 poeng til Førde. Og 8 mål altså på Førde stadion i dag. 5-3 til Førde. Ai, ai, ai. Gøyere blir det ikke på en lørdag i juli.